50 meter på 19 blank. En 9 Ivory BR, men nå kommer 8 Piece of Raya opp I ryggen inn mot den siste svingen. Trekker seg til hold, normal one, lengre bak angriper. 6 Lucky Runaway, men det to hester som skiller seg kraftig ut her nå. Det 9 Ivory BR, det nummer 8 Piece of Raya langt ned til 1. What a genius. Stadig på gang I sporene 6 Lucky Runaway med 5 Palemas Dream på slep. Ut I oppløpet med nummer 9 Ivory BR fremdeles der fremme. Har en lengde ned til 8 Piece of Raya som prøver å gå I nærkamp. Gjør det også. 8 Piece of Raya opp på siden av nummer 9 Ivory BR. Steine I ferd med å feste seiersgrepet. 8 Piece of Raya vinner Stangeland og Steine foran nummer 9 Ivory BR. Tredje til 6 Lucky Runaway.